Hallois, folkens. Jeg heter Jon, eller Blast5, og det er veldig lenge siden jeg har snakket med dere sist. Det er veldig lenge siden jeg har lagt ut noe. Det er veldig lenge siden jeg egentlig har gjort noen ting som er YouTube- eller spillrelatert. Når det kommer til YouTube-kanalen, så har jeg i hvert fall skrevet inn på veggen der et par ganger at jeg har hatt litt problemer og sånne ting med diverse utstyr og sånn, men problemet har vært det at jeg hadde et Triton AX Pro headset som gikk i stykker på meg, rett og slett på grunn av dårlig byggekvalitet. Og det var Triton-mikrofonen jeg brukte når jeg recorda kommentar eller commentary før. Og når jeg ikke hadde den lenger, så hadde jeg rett og slett ikke noen mikrofon som jeg synes var god nok til å ta opp lyd til de videoene jeg lager. Mye av det fordi jeg rett og slett synes at god lyd er viktig, fordi hvis du skal sitte og høre på meg jatta gårde om et eller annet interessant eller uinteressant tema i 5-10 minutter, så er det greit at det faktisk er ålreit å høre på. Så der har dere grunnen til det. Jeg har selvfølgelig noen gameplays lagt opp, så nå kommer det til å komme forhåpentligvis en del de nærmeste dagene, i hvert fall fram mot helga. Siden jeg tar meg en tur til Finland faktisk, i helga. Jeg skal ha en tur til Helsinki og besøke en kompis av meg som bor der. Men nok om det, jeg har i hvert fall gått til innkjøp av en mikrofon. Og når jeg skal gjøre det, så kunne jeg ikke kjøpe noe halvveis. Jeg gjør veldig sjelden det. Når jeg først bestemmer meg for å kjøpe et eller annet, så må jeg nesten prøve å gjøre det ordentlig. Så jeg har gått til innkjøp av noe som heter Blue Yeti, heter den mikrofonen jeg har kjøpt. Og da har jeg også kjøpt et såkalt popfilter, sånn at jeg skal slippe å høre de ufine lydene man får på T-er og S-er og P-er og sånne ting, som vanligvis gir masse siden man da blåser luft inn i mikrofonen. Så forhåpentligvis nå så er det ikke noe særlig sånne lyder. Tilbake til spillingen. Jeg har hatt veldig mye å gjøre. Jeg har hatt påskeferie, jeg har flytt litt rundt omkring i Norge, jeg har vært en tur på hytta, jeg har vært en tur i Sverige. Vi har gjort litt annet. I påsken har jeg stort sett gått med til festing og moro, og det trengte jeg vel. Akkurat som alle andre trenger det en gang iblant. Og samtidig har jeg gått med på å returnere Triton-headsettet og kjøpe et nytt. Og da lurer kanskje, jeg vet ikke, jeg tror det. Som regel så gjør folk det når man sier at man har kjøpt noe nytt, på hva man har kjøpt for noe. Og når jeg skulle bytte så undersøkte jeg litt, hørte med de jeg spiller med, sjekket litt rundt, leste masse reviews. Sånn har jeg alltid vært. Hvis jeg skulle kjøpe noe nytt, så leser jeg meg til jeg føler at jeg har lest nok, inntil jeg tar en avgjørelse. Og da har jeg bestemt meg for å kjøpe et Astro A40 med mixamp. Nå var det sånn tilfeldigvis at jeg skulle til England på tur med faren min, og en som dere sikkert har sett jeg spiller med, XS, og faren hans. Og da bestilte jeg det fra Astro, og fikk det levert på døra på hotellet, og jeg har ikke annet enn lovord å si om det headsetet. Det er fantastisk, fantastisk, fantastisk bra. Lyden er veldig god, mixampen gjør alt bare mye bedre. I forhold til Triton headsetet så høres det mye mer, det er mye mer riktig lyd. Triton headsetet var veldig dominert av diskant og høy mellomtone, mens her så er lydbildet mye, mye, mye mer riktig. Så alt i alt så vil jeg tørre å påstå at Astroen er et bedre headset. Rett og slett bare på grunn av at det er mer behagelig å høre på. Det er viktig det hele, i hvert fall for min del, og ikke glemme at man spiller for å ha det gøy, og i hvert fall jeg for å få en opplevelse på en måte av spillet, og ikke bare fordi man skal være best og ha de beste, for vi kan si at Triton headsetet var nok bedre på hvor lyden kommer fra, sånn som man hadde lettere kunne høre hvor folk kom fra, men det er en veldig, veldig liten forskjell. Directional sound, som det heter på engelsk, jeg er faktisk litt usikker på hva det heter på norsk. Men i hvert fall alltid så synes jeg Astroen er et bedre valg, og det tror jeg nok de fleste vil støtte meg på. Jeg håper, nå er det første gang jeg bruker den mikken her, så jeg håper det er helt uten innstilling eller noen ting, så jeg håper at lydkvaliteten blir bra. Det finner jeg ut når jeg skal sette sammen etterpå, men jeg gjorde et par små tester før, og det virket veldig ordentlig. Hva for noe annet er det som har skjedd mens jeg har vært borte? Jeg har fått tilbud om en liten jobb, uten at jeg har lyst til å gå nærmere inn på det. Hvis det skulle vise seg å bli noe av, så kommer jeg selvfølgelig til å informere om det.
Jeg synes det er veldig, veldig, veldig gøy. Jeg har ikke akkurat verdens største kanal, ikke Norges største kanal, kanskje Jessheims største kanal, men det må I så fall være det. Men det har vært litt snakk om ting og tang, men som jeg har sagt, jeg skal komme tilbake til dere hvis det skulle vises at det skulle bli noe. Jeg ble I forrige uke, skal vi si tidlig I forrige uke, eller midten av forrige uke, Så alle vet at TG, eller The Gathering, blir avholdt på Hamar I påskeferien. Og da ble jeg spurt om jeg hadde lyst til å kommentere den Black Ops-turneringen som foregikk på Xbox 360 på TG. Jeg mener, jeg husker at det var påmeldt 16 lag, og det var sponsor og sånne ting, så det og spurte om jeg hadde lyst til å gjøre det. Det måtte jeg dessverre takke nei til, for jeg hadde planer for påsken og fikk beskjed litt grann sent, men det klart hadde jeg fått hadde jeg fått litt tidligere beskjed så hadde jeg helt klart gjort det både fordi det hadde vært kjempegøy å vært der, for jeg har aldri vært på TG før og nummer to så synes jeg det utrolig moro å bli spurt jeg husker ikke faktisk navnet sånn helt omgående, men det var en fra Lions som tok kontakt med meg og lurte på om jeg hadde noen mulighet til det. Det var I hvert fall, han vet hvem han og det var I hvert fall utrolig, utrolig moro å bli spurt, og jeg beklager på det sterkeste at jeg ikke kunne gjøre det, men som sagt så hadde jeg dessverre planer for påsken. Men jeg stiller glatt opp neste år, hvis det skulle bli noe neste år, bare sånn så det, bare sånn så det jeg har sagt. Tja, hva har man ellers å si da? Jeg synes det vel synd at jeg ikke har fått gjort noe på en stund, men... Men som sagt så ville jeg ikke gjøre noe på grunn av at jeg ikke hadde noen ordentlig mikrofon. Jeg hadde bare en sånn liten Salman-mikrofon, og det hørtes rett og slett bare ja, ikke bra ut I det hele tatt. Det hadde ikke vært noe behagelig å høre på flere heller. Jo, en annen ting som har plaget meg. Jeg kom tilbake fra ferie nå, når det var det, på lørdag. Og det første jeg finner ut av jo at PSN da nede. På grunn av Anonymous, som da synes det kjempelurt å hacke og så videre, på grunn av GeoHuts, ja, dere vet sikkert historien alle sammen. Hvis ikke, søk på GeoHuts, eller GeoHuts, Sony og Anonymous, så får dere sikkert million treff på Google. Etter hva jeg vet, så har PSN vært nede siden onsdag forrige uke, det vil si at vi begynner å nærme oss nesten en hel uke uten at det har vært mulig å spille online på PlayStation 3, noe som I seg selv, spør du meg, helt bærtur på alle vis, for eksempel skandale. Men sånn det noen gang, man kan ikke bli sinnet over sånne ting, sånn det bare, og prøve å tenke positivt på ting. Det alltid nok ting man kan tenke negativt på, og burde ikke tenke negativt rundt sånn her. og da kommer selvfølgelig det grindelige spørsmålet som jeg har fått 100 ganger før. Skal du kjøpe Xbox? Skal du kjøpe Xbox? Nei, jeg skal nok ikke kjøpe Xbox, I hvert fall ikke nå, men det klart at hvis ikke situasjonen bedrer seg på PS3 I nærmeste fremtid, eller at neste Modern Warfare blir helt sjansløst på PS3, eller Battlefield 3 for den saks skyld, så det nok en stor sannsynlighet for at jeg også beveger meg over på Xbox. Jeg har bare ett problem med Xbox, og det at jeg ikke I stand til å bruke den kontrollen, uansett hvor mye jeg prøver. Jeg har prøvd et par dager I strekk et par ganger, og ja, det sikkert hendene mine det noe gærent med, eller hvordan jeg sitter, eller fingrene mine, eller et eller annet som gærent I hvert fall, for jeg ikke I stand til å bruke den kontrollen. Men I hvert fall, forvent flere videoer I nærmest fremtid. Beklager at det har tatt så lang tid siden jeg la opp noe sist. Ellers, ha en veldig fin uke. Og på gjensyn til vi snakkes neste gang. Ha det bra!